Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til 7. episode av M-Creator Tutorialen min, hvor jeg skal vise deg hvordan du kan lage din helt egne mod. Og i denne episoden her så har jeg tenkt å vise dere to små ting som er veldig kjekke å kunne når man skal lage en egen mod i Minecraft. Og det er nemlig hvordan man lager forskjellige recipes til ting som allerede finnes i Minecraft, og hvordan man lager fuel til furnacen, altså brennbare materialer til ovnene dine i Minecraft. Så det er det vi har på planen i dag, men først av alt så vil jeg gjerne si tusen hjertelig takk for all den fantastiske responsen jeg har fått på 500 Minecraft-videoen min som jeg la ut når vi hadde passert 500 subscribers. Tusen hjertelig takk for det, det var helt fantastiske. Og så vil jeg gjerne komme med et til forslag, og det er, hvordan vil dere at denne serien her skal fortsette? Jeg har nemlig en liten plan, og at jeg ønsker å legge ut en mod spotlight, som det heter, altså at jeg viser frem en Minecraft-mod, i tillegg til denne M-Creator-serien, hvor man kan lage sin helt egen mod. Så forslaget er da altså, har dere lyst at jeg skal gjøre annen hver uke M-Creator-tutorial, og annen hver uke hvor jeg viser frem en helt ny mod? Eller vil dere at jeg skal fortsette sånn her, at jeg skal ha en M-Creator tutorial hver eneste uke? Så det blir opp til dere, skriv ned i kommentarfeltet hva dere ønsker å se, men la oss komme inn i dagens plan. Så vi starter med å lage vår helt egen recipe, som det heter, eller oppskrift i crafting-tablen på en ting i Minecraft. Så vi trykker på Add New Mod Element, og så velger vi Recipe her nede, og velger navnet på tingen vår. Så hva skal navnet være? Hva skal vi lage for en recipe? Hva om vi lager en recipe sånn at vi farger en stein blå og gjør den om til en diamant? Det hadde vært litt moro, så la oss kalle den her stein-diamant, sånn her, og så trykker vi på OK. Deretter må vi velge om denne recipeen her skal være i crafting-tablen, eller om den skal være i furnacen, altså om vi skal kunne lage den i furnacen eller i crafting-tablen. Og jeg har lyst til å lage den i crafting-tablen, så jeg fokuserer på det her oppe. Så vi ser øverst her, og her står det Is recipe shapeless? Og hva betyr det? Jo, la meg komme med et eksempel. Som du ser her så har jeg satt inn litt diamanter, og de former hvordan man lager en diamond chestplate. Og for å lage en diamond chestplate så må man sette diamantene akkurat sånn her i crafting-tablen. Så dette her, det er ikke en shapeless crafting-recipe. En diamantblokk. Den kan man sette overalt i crafting-tablen her, og det vil alltid bli 9 diamanter. Så shapeless crafting, det betyr rett og slett at man kan kunne sette de forskjellige tingene som man setter inn her, at man kan sette dem overalt, uansett hvor man velger å sette dem i crafting-tablen her, og det vil uansett bli til den riktige tingen, så lenge du har så mange du trenger av det i crafting-tablen her. Jeg tror for eksempel at bok-recipeen, altså hvordan man lager en bok, jeg tror også det er en shapeless recipe. Men først av alt så kan vi sette inn de tingene vi trenger for å kunne lage en diamant av en stein. Så først av alt så trenger vi en stein, så vi trykker i midten her, og så velger vi stein, skal vi se om vi finner her, block stone eller cobblestone. Vi velger stein, så må man i hvert fall smelte steinen før man kan få en diamant av den. Så da har vi en stein inni crafting table her, og da må vi kunne farge denne her steinen blå for at det skal bli en diamant. Og det gjør vi med en lapis lazuli, for det er jo blåfargen i Minecraft, som dere sikkert vet. Så skal vi se om vi finner den. Jeg tror den skal være der, ja. Der har vi den, så da trykker vi på den, og så velger vi OK. Da har vi en lapis lazuli her, og når vi setter den sammen med en stein, så vil den bli farget og bli til en. Skal vi se, hvis vi trykker på her, hvor man får av den, så kan vi trykke på den. Og så velger vi en diamant der, ok. Og nå, hvis man setter sammen en stein og en lapis lazuli sånn her, så blir det en diamant. Men la oss gjøre denne her om til en shapeless recipe. Vent litt grann, folkens. Unnskyld, men du ser det der lille ett-tallet rett under diamanten? Det betyr hvor mange man får av den tingen man crafter. Så her ser du at jeg har satt en, og det betyr at man får en diamant. Hvis du setter den til 2, for eksempel, så får man 2 diamanter av denne recipeen her. Beklager forstyrrelsen, tilbake til videoen. Men la oss gjøre denne her om til en shapeless recipe. Så vi sjekker denne her, og det betyr da altså at uansett hvor man plasserer den steinen, og hvor man plasserer den lapis lazulien her i crafting tablen, så får man uansett en diamant. Ved siden her så står det list of enchantment applied to the item when crafted. Og det betyr altså hvilke enchantments som skal være lagt til denne her tingen når vi crafter den i crafting tablen her. Og det er supert hvis man skal for eksempel ha en diamantsverd og sånn. Hvis man skal kunne crafte det, så kan det være supert å legge til en sånn her power, eller flame for eksempel, eller noen sånne her enchantment, så kan man legge til det til sverdet her. Så kan vi velge levelen her, skal vi si 10 for eksempel, og så add enchantment, hvis vi trykker på den plussen der, og så legges den til her nede, og det betyr da altså at denne her tingen som vi får, det kommer til å være enchantet med flame
10 når vi crafter den med de tingene her. Så det er kjempebra, vi kan prøve det selv om det her er en diamant og ikke en rustning eller et verktøy eller noe sånt ting. Men vi kan prøve det uansett. Akkurat det samme gjelder her nede, men det er hvis du vil lage det i en furnace, eller altså at du kan smelte noe for å få noe. Men det vil ikke jeg. Jeg er ferdig med recipen min nå, så da kan jeg trykke på neste, og da er den recipen der ferdig. Og det neste på planen da, det er å lage vår helt egen fuel, eller drivstoff til ovnen i Minecraft. Dette, det er for eksempel treverk eller kull, det virker som drivstoff i en furnace. Så da kan vi trykke på add new mod element igjen, og så kan vi velge fuel her, det betyr drivstoff. Og så kan vi velge navnet til den tingen her. Og jeg har lyst at dirt, eller jord, endelig skal ha en bruk, så jeg har lyst at man kunne bruke jord til å smelte forskjellige ting. Så la oss kalle det her for jord. Drivstoff, sånn der. Og så trykker på OK. Og det er ikke så veldig mye vi trenger å gjøre her. Det eneste er at vi velger den tingen som vi skal bruke som drivstoff. Og i mitt tilfelle så var det da altså jord, eller dirt på engelsk. Så velger jord der, og så trykker vi på OK. Helt øverst der så står det power of fuel, og det betyr hvor sterk den er, eller hvor bra denne her drivstoffen her skal virke. Og for å sette ting litt i perspektiv her da, så er 80, det er den vanlige kull. Og 1000, det er det kraftigste som er lavabøtte som finnes i Minecraft allerede. Du kan selvfølgelig velge et høyere nummer enn 1000 her, og da blir den veldig, veldig kraftig. Men la oss si denne her er litt lavere enn kull, altså blir litt realistisk, så vi kan si 60 her i Power of Fuel. Så når vi har gjort det, så kan vi trykke på neste, og da er fuelen vår ferdig, eller drivstoffet vårt ferdig. Så da kan vi prøve de to nye flotte tingene våre i Minecraft. Så vi kan trykke på click to start test Minecraft environment. Og så er det recompilation is still in progress. Og det betyr at den jobber her i bakgrunnen. Så når det står i konsolen her, når det står build successful, så kan vi trykke på start. Og da ser du at den begynner å jobbe her. Og så har vi Minecraften vår her. Så kan vi gå inn på single player og så mod teste verden vår. Og da ser vi, oi sånn, jeg er langt opp i lufta jo. Skal vi se om vi finner en fin plass. Så da er vi her en helt ny dag i Minecraft, og vi har en furnace og en crafting table her klare for å teste ut de nye tingene vi lagde nettopp. Og jeg har vært kjempelenge og minet ned i gruva etter stein og lapis lazuli, så da er vi klare til å teste det her. Dirt, det trenger vi faktisk ikke. Så la oss prøve ut vår flotte diamond recipe først, så vi kan sette stein en plass og lapis lazuli en plass. Og da ser vi at vi får en diamond med flame enchantment på. Se på det. Det var det vi satt den skulle gjøre. Så det er utrolig kult. Da har vi enchantet diamond av stein og lapis lazuli. Utrolig, utrolig fett. Så nå er det bare furnacen, eller drivstoffen her, som står igjen. Så la oss sette den. Vi vil jo lage osten vår av melken, som vi laget det for mange episoder siden. Så vi må skaffe masse dirt her. Og så kan vi se om vi klarer å smelte den melken jeg har i ventrum min. Skal vi se dirt der. Det går an å sette den i hvert fall. Og melk, der ser du. Der ser du, det går ganske fort. Men uansett, det virker jo fantastisk. Skal vi se. Og håper det er nok dirt, da. Det ser ut som det er nok dirt. Og så får vi osten vår som vi lagde for mange episoder siden. Se på det, nå virker dirt som fuel i furnacen. Så fantastisk altså. Endelig kommer all den dirt mininga til god nytte her. Åh nei, se det er skogbrann her borte. Oi, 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 oi. Jeg tror vi må slukke den. Men jeg har bare en diamond med flame X. Åh nei, jeg kan ikke få gjort noe med det. Men uansett, folkens, det var det for dagens episode av M-Creator. Den var litt kort, men det er to veldig kjekke ting å kunne da, i hvert fall. Så legg inn en like hvis du også står midt i en skogbrann, og kommenter nede i kommentarfeltet. Hvis det er noe du lurer på, så skal jeg svare så godt jeg kan på dem. Men da ses vi i neste video. Ha det bra, folkens.